Her som står lederen for Gudrun barnehage og synes noe. Nei, nå er vi veldig fornøyde. Ja. Vi ble veldig overrasket når vi fikk telefon om at vi skulle få en helt ny bollpanne av Rakstad Sangeselskap. Ja. Det var jo jubelskrik. Den gamle. Den ble dessverre stjert. Den har blitt borte det på sommeren. Den har blitt borte. Så nå kan jeg få den så der. Så den synes vi var veldig trist. Mm. Og vi har jo brukt den veldig mye. Ja. Det har vært spesielt da vinterhalvåret for å samle barn og kunne grille litt og lage mat og kos og sånn. For da går det ut og da har egen bålplanssted da. Vi har egen bålplass med gapahuk og fått laget sånne krakker og fått hjelp av foreldrene, så vi har veldig fin uteplass. Mm. Så da var det jo ekstra leit da, når vi kom og bare, borte. Hvor er den blitt da? Ja. Ja. Men hva heter du da? Hege Sandnes heter jeg. Ja. Mm. Og hva er det Morten driver med nå? Nå tror jeg han skal montere den nye bålpanna vår, ja. Som vi har fått. Det er veldig mange nysgjerrige barn. Oi. Ja, de lurer på hva det som skjer. Ja, ja, det tror jeg. Men, jeg har vært veldig glad for at vi fikk en ny en, hvertfall. Responsen har vært god. Så nå skal vi finne en litt bedre måte å sikre den på, så vi tar den opp på plassen vår. Nå plukker den måten fram beta for beta. Men dere har sett den før, liksom. Hva er det maten som den hadde? Det er faktisk akkurat den samme som vi har hatt før. Ja. Mm. Det samme størrelse. Ja. Og da har vi jo hatt det kjempeflaks. Ja. Det synes jeg. Ja. Vi har jo veldig året å kunne ha den opp og bruke den igjen. Ja. Mm. Nå kommer panna på plass. Det mangler bare noe ved nå da. Nå mangler vi bare ved, men jeg tror ikke vi skal starte den i barnehagen. Nei. Det tror jeg ikke er det smarteste. Jeg tror vi heller venter til vi kommer opp i skogen. Ja. Og satt den opp på den. Ja. Ja. Fett igjen det. Sånn. Og så. Ja, har ikke du sett denne her før da? Nei. Nå skal vi se. Start. Og den der. Er det for å passe på det? Ja, det er for å passe på det. Oi, en ting går. Sånn. Og så bare en skjær. Sånn, og så den. Oi. Sånn. Nå kan dere få grillet brød deres igjen nå, tenker jeg. Oi, skal du ha det her? Nei, de vet jeg ikke hvor du skal ha denne. Om du skal ha det her, eller om du skal ha det i skogen, det vet jeg ikke. Det må vel Hege bestemme, tenker jeg. Ja, vi skal nok ta den opp i skogen. Men vi skal finne en måte å sikre den på. Finne å få hverandre plass til det, ja. Ja, men det er bra. Det får du gjerne på. Ja. Hva sier alle dere når vi har fått den da? Morten, ja. Du har tatt på Pelle bukser i dag. Ja, jeg har tatt den. Ja, ja, jo, det kan du jo si. Det er spanderbuksen da. Ja. Ja. Det var litt for tid til å ta på seg nissedrakta, synes jeg. Ja. Ja, det er jo noen måneder igjen. Det er noen måneder igjen. Ja. Men du forbereder da. Jeg forbereder, ja. Begynner å ta en myk start. Men Hege, du ble jo overrasket nå, eller? Jeg ble veldig overrasket da Morten ringte. Ja. Begynte først med, tuller du? Da ble jeg litt sånn, ja, oi, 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 men vi ble veldig glad. Ja, det var nesten som var Norsk Tipping av den Rakstad. Ja, det var ikke langt unna. Nei. Så vi ble veldig positivt overrasket. Ja, absolutt. Men dere på sånne selskapet, Morten, dere fikk plutselig litt tenning på det, eller? Ja, vi fikk veldig tenning på det. Det var en av kollegaene mine som kom og tipsa om at nå så det en sak på, først på nettet, og så kom det jo i avisa etterpå. Og at det var Gudrun barnehage hadde blitt frastjålet bålpanna si oppe i skauen. Og da syns vi det at dette her var for gærlig, at noen skal, hva skal vi si, gjøre, jeg kaller det en forbrytelse mot ungene på den måten. Ja, ødelegge for dem. Og ødelegge for dem, ja. Noe som de har virkelig moro av. Og så i og med at vi
selger til daglig denne her bollpanna. Ja. Og det var vel der bollpanna som var kommet fra oss tidligere også, som de kjøpte for, tror jeg, mener halvannet år siden. Ja. Og så har jeg hørt at dere selger mange. Ja, vi selger veldig mange. Ja. Ja. Blant annet på Markens Grøde i år, så solgte vi mange. Tok inn en del for den og solgte oss tomme, så vi har akkurat fått en nytt. Så dette er fra et nytt parti som vi fikk inn. Nesten helt varm. Nesten helt varm, ja. Men Hege, du skal få varm. Ja, vi skal få en varm. Vi skal ta den opp i skogen. Ja. Og vi har tenkt å lage en kasse nå da, som vi kan sikre en enda bedre. Ja. Så vi slipper å måtte miste den en gang til. Hva skal du lage for noe? Oppi her? Ja. Vi lager alltid fra supper, lapskaus, vi har pinnebrød, stor slager. En veldig sjelden gang har vi litt pølser, fiskepakker, blir som oftest brukt mest her. Ja. Ja, og så kommer jeg ikke på noe veldig mer i farta. Men vi lager veldig variert mat. Det gjør vi. Og bruker den mye, veldig ofte også bare for å ha kosen. Ja, ha litt varme. Ha varmen på vinteren. Ja. Den er veldig ålreit. Å kunne tenne bålet, vi kan lepe rundt, og så kan vi komme med kalde votter og legge under og varme på hendene. Men Morten, ja? Kommer du til å ta en tur opp i skauen og se på dem utover dem? Ja, det kommer jeg helt sikkert til å gjøre, og du vet, det er klart jeg setter pris på hvis de sier at man, du hør her, nå har du kommet opp og smaket på brød vårt. Ja. Ja, da skal jeg komme. Men du tar med matpakka, du? Ja, jeg kan ta med matpakka, ja, det er ikke noe problem, det. For du kan jo grille litt på brødskiva. Ja, jeg kan varme brødskiva oppi der, ja. Ja, ja. Det er altså det... Det synes jeg kunne vært ordentlig. Ja. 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 Da fikk du den, Hege. Den fikk vi den, så den skal vi følge opp. Ja. Absolutt. Du, jeg må bare gratulere dere, ja. Og tusen takk. At dere har på å si, fått et navn. Ja, nå er vi veldig fornøyd. Ja, og så er det jo selvsagt en stor takk til Rakstad Sommerselskap. Ja, gleden er egentlig på vår side, og egentlig kanskje en liten sak for oss, men jeg tror det betyr litt for ungene og barna, at de får tilbake en sånn ting som de er glad i. Liten sak for Sommerselskapet, men en stor sak for folket. Ja, ja. Vi kan si det på den måten. Ja, ja. Det var kloke ord som Jan Malen sa når han gikk på månen omtrent. Ikke sant? Ja. Absolutt. Ja. Lykke til, Hege. Jo, tusen takk. Absolutt. Hei. Hva heter du for noe? Frida. Frida? Hvor gammel er du, da? 5. Du er 5 år? Og så, hvilken barnehage går du i? Ja? Gudim. I Gudim? Du, hva er det som har skjedd her oppe nå? Var det ikke mannen din hos deg, dere? Han kom hit med bålpanne, gjorde han ikke? Ja. Ja. Har du brukt bålpanna før, eller? Hva bruker den til? Vi bruker den til å grille pølser og sånn. Og sånn, ja. Er det godt, eller? Ja. Skikkelig godt? Ja. Men, og så ble jo bålpanna blitt borte i sommer. Har den gått, eller? Vet ikke. Nei, det er jo ingen som vet. Men så plutselig så kommer Morten, han på Sognsjø-selskapet med bålpanna til dere. Det var rene julepresangene, ja. Er det godt og varmt for deg i dag, eller? Ja. Ja. Du, hva for noe mer du har drevet med i dag, da? Jeg leker. Du leker også, du driver og sykler rundt. For før i dag så har vi sett deg med sånn hjelm på, har du ikke det? Og du har på deg hjelm når du sykler? Ja. Ja, for det er litt annet viktig. Ja, ja, hva skal du gjøre for noe mer i dag, da? Vet ikke. Du vet ikke riktig, nei. Jeg skal leke, vel? Husker du og sånt, Anne? Ja. Ja, sklir på sklia. Ja. Ja, og så er du 5 år. Ja. Du, kan du fortelle meg hva disse tantene heter for noe som er i barnehagen her? Tantene? Ja, hva heter de for noen? De damene som er sånn? Hun der som står ved sykkelen. Ja, hun heter Linda. Ja. Og hun med jakke der heter Gry. Og hun som kommer ned der heter Hege. Og hun som bor oppe der heter Ina. Og henne med... Ja. Hun heter Anna Cecilie, ikke hun eller hun? Jo. Ja. Ja. Men da blir det bra, vet du. Du, kom litt nærmere meg nå. Sånn, ja. Kan jeg få lov til å ønske deg en god dag? Ja. Ja.
Så lykke til med bålpanna. Ha det. Ha det.